President, regjeringen mangler ikke evne til beslutning, men mangler evne til gjennomføring og fremstår sånn som i denne saken etter 10 år som ubesluttsomme. Det er frem og tilbake. Man skalter og valter med befolkning, med sjømat og fisk, men også om miljøet. Jeg etterlyser mot til beslutning. Litt overrasket etter å ha hørt på debatten i dag om at det at vi har en ubåt liggende etter 2. verdenskrig i Fedje og på Vestlandet, at det er en sak for bare Fedje og for den norske kysten langs Vestlandet. Dette handler om en internasjonal utfordring, og jeg er overrasket over at ikke det har vært mer fremme i debatten. Med over 67 tonn kvikksølv, og med den faren det kan være at dette kvikksølvet går fra å være metallisk til organisk, så setter vi hele det arvestoffet som ligger der, både for sjømat, men også for alle mennesker som bor i disse kystområdene, i fare. Derfor så er det svært viktig at regjeringen evner ikke bare å beslutte frem og tilbake, men også faktisk gjennomføre. Og jeg har lyst til å spørre statsråden også hva det er for galt med den rapporten som Veritas faktisk fremla, og som var en gjennomgående kvalitetssikring av det som lå fore. Ubåt 864 er altså 67 tonn kvikksølv. Det er uran, og hvis man leser boken om Hitlers testamente som beskriver denne saken fra ende til annen opp til i dag, når dette ble oppdaget, så er det betydelige grunnstoffer som er i seg selv en fare for miljøet, ikke bare til havs, men også til lands. Det er en tikkende miljøbombe, og regjeringen klarer altså ikke å rydde i det farvannet som er vårt eget, men har hele tiden en oppmerksomhet på andre lands manglende rydding i egne områder. Det fremstår som dobbeltmoral. Man roper høyt på andre. Sellafield, Nikel, regnskogen. Og jeg tror det er også viktig, president, at statsråden har en fortsatt gjennomgang, og også kanskje opplyser Stortinget om hva det er for noe galt med våre egne organer som Kystverket, som til de grader har fått en så sviende kritikk i det som var Dovre-rapporten. Det er på høy tid at vi klarer å få en beslutning, og sånn sett må jeg si jeg er glad for det som er innstillingen fra Høyre og samarbeidende partier i denne saken.